Ser du etter drømmeleiligheten og har lyst til å bo sentralt I Kristiansund? Da har vi nå en kjempefin mulighet I Langveien 26. Her selges det nå en romslig treroms I tredje etasje med balkong, peis og svært sentral beliggenhet. Den har en romslig og lys stue med utgang til balkong, peis og god plass til spisestue. Et lyst og fint kjøkken med laminerte fronter, god skap og benkeplass, samt medfølgende integrert oppvaskmaskin. Badet pent og flislagt med varmekabler I gulvet, innredning med nedfelt stålvask, vegghengt WC og en stilfull dusjnisje. Leiligheten har to soverom, og hovedsoverommet ekstra romslig. Det også en praktisk gang med plass til oppbevaring av klær og to boder, samt en felles vaskekjeller. Nyt kveldsola på den vestvendte balkongen med kort vei til alle byens fasiliteter, samt kort vei til flotte turområder I Vanndammen og Kringsjå. Vil du vite mer om leiligheten? Ta kontakt med Øystein Maridal på 454-16750 eller oystein@viseiendom.no.